Jeg driver også og følger den der Instagram-kontoen som heter Tilbring ferien i Norge. Og de legger ut så sykt mange fine bilder på den gruppen, på den Facebook-gruppen. Fordi jeg blir skikkelig sånn inspirert og sånn, wow, er det faktisk Norge? Er det liksom fine plasser i Norge? Og jeg synes også at siden jeg flyttet til utlandet, så har Norge blitt så vakkert. At jeg faktisk har nesten lyst til å tilbringe ferien min i Norge, unntatt at det er ganske dyrt med hotell og sånne ting. Derfor foretrekker jeg jo å ha ferie i utlandet, fordi at liksom, man får jo dratt rundt hele Europa for en liten helg i Norge. Så ja, med mindre man kjenner folk, da heldigvis er jeg født og oppvokst i Norge, så jeg kjenner jo folk jeg kan bo hos og alt sånt. Men herregud, så Ålesund, ass, det ser bra ut. Vi vurderte kanskje å bestige Galdhøpiggen, av alle ting, til sommeren. Så det kan hende at det blir en liten Galdhøpiggen-vlogg på kanalen. Få se om jeg klarer å... Ja, det er jo ikke så veldig gøy å se på meg puste og pese opp et fjell, liksom. Men jeg tenkte jo å liksom gjøre det fordi at det er jo... Bare en gang i livet, jeg har lyst til å gjøre noe sånt nå, for det første. For det andre, det, jeg tror ikke det er så mange ganger jeg gidder å feriere i Norge, unntatt nå som det er korona. Altså hvis jeg kunne egentlig reist sånn til vanlig, så hadde jeg reist til Østerrike, fordi det er veldig fine fjell der. Vi vurderte jo liksom en tvillingtur til Østerrike, og så vurderte vi jo også, ja, liksom når korona er ferdig da, og så en tur til Taiwan, det er jo, og Japan, vi har lyst til å dra til Japan. Og jeg har jo også veldig lyst til å dra til USA, så... Her er det mange muligheter når ting åpner seg igjen, og jeg savner å reise, savner å dra på hotell, sove på hotell. Jeg liker veldig godt å sove på fine hoteller, og ja, gleder meg litt sånn til å dra tilbake til Norge for å dra på The Well. Det var veldig, veldig digg når jeg var der, og litt sånn hverdags, litt sånn luksus i hverdagen da. Så det må man jo unne seg nå. Og så møtte jeg hun ene for intervju, og det var veldig, veldig gøy. Hun var veldig hyggelig. Og nå skal jeg snart ha intervju nummer to. Og ja, det er ikke så veldig mye å si om det. Ellers, skole, kjedelig, fordi alt er bare online. Til og med gruppearbeid er online. Og så i går, markedsføring, association, vi driver og lager en årbok. Og årboken, den går som den skal, så det er fint. Gruer meg litt til innleveringen i morgen, fordi at... nei, innleveringen neste uke, fordi den er ganske stor. Og jeg føler ikke at den er helt på plass, men denne helgen så har jeg ingenting. Og da har jeg bestemt meg for at, ok, eksamen og skole er liksom denne uken som er hovedfokus da. Og litt grann YouTube, selvfølgelig. Er det ikke rart når mange vil ta seg påskeferie med dette været? Er jo helt nydelig. Sol, blå himmel. Vakkert. Her er det noen snapper fra Norge. God påske. Tina er søstra mi. Å, Luffy! Hei, Luffy! Familiehunden. Det er ikke gøy å være med deg. Du jobber bare. Det er sol ute. Jeg liker ikke. Jeg liker at søstra vil alltid kommentere hva hunden hennes sier på Snap. Morsomt. Se, så mye pels Luffy har fått. Herregud, han hadde ikke så mye pels forrige gang vi var sammen. Savner den hunden, ass. Hver dag. Ok, en liten oppdatering på et produkt. Dette her, jeg har lyst til å liksom inkludere noen produkter her og der, men dette her... Produktet her fra The Body Shop heter Chamomile Cleansing Butter. Den har jeg brukt ganske hyppig, vil jeg si, så tenkte bare å gi en liten oppdatering på dette. Det lukter fantastisk, og jeg, som dere ser, går rundt og rundt og rundt og rundt. Men det er sånn der cleansing butter, som du bare tar litt grann av, og så liksom smører du i ansiktet, og så bare smelter sminken vekk, og så bruker jeg sånn der makeup remover klutes til å ta det vekk, og da er mesteparten av sminken borte. Jeg dobbeltcleanser når jeg
tar av sminken, så jeg har denne cleanseren her, og så har jeg den der Rituals Foaming Cleanser, som jeg liker veldig godt, og da er alt sminken av, og det er rent og pent, og denne her er veldig bra for sensitiv hud, så om du har sensitiv hud, så er den veldig mild for det da. Så den ser sånn her ut, har en fin blomst på, og de har sånn mini-size. Og så denne her er 90 milliliter, og den andre er sånn 20, men veldig, veldig god, lukter veldig godt, og har vært veldig lenge. Jeg tror jeg kjøpte denne her i fjor, og nå har jeg brukt den i et år, ikke hver dag, men mye. Jeg sminker meg ikke hver dag, så da bruker jeg den ikke hver dag, men jeg bruker den i hvert fall når jeg skal ta av sminken, og føler litt sånn double cleanser da. Så anbefales om du leter etter en ny cleanser og synes det er litt styr med å ta av sminken, og den kommer i litt sånn environmentally friendly forpakning, så du kan jo bruke denne boksen igjen hvis du skraper av den her, og så putte for eksempel smykker eller andre ting oppi. Jeg liker veldig godt å gjøre det når jeg skal reise, for eksempel. Når produktene er brukt opp, så kan du bruke liksom boksen igjen da, til et eller annet. Ja, jeg har også en hårmaske som er av glass, og så skal jeg bruke liksom glasset igjen til oppbevaring, eller hva noe enn det skulle være, som for eksempel hvis jeg har en del sånne duppeditter som ikke kan være noe sted, så putter jeg det opp i sånne glass og sånt da. Sånne perler, eller hvis jeg har mistet en knapp, eller ja, det skjer. Ikke ofte, men det skjer, og da har jeg et sted å legge dem. Så ja, det var et lite tips til denne vloggen. Fikk en liten pakke i posten. Jeg har kjøpt noen nye produkter. Jeg så den der foundation, L'Oreal Infallible Foundation pudder. Jeg synes den virket veldig, veldig spennende. Så jeg bestemte meg for å kjøpe den. Denne her er også en sånn der koreansk cleansing balm gel, som kan være fin til å ta av sminken. Den var det 25% salg på. Og så kjøpte jeg en sånn liten blyantspisser for sminken. Og denne her. Gøy. Jeg er veldig glad i dette pudderet som settingpudder, eller liksom jeg er glad i denne her som en settingpudder. Så jeg håper jeg liker foundation også. Jeg kjøpte den i 120, og så kjøpte jeg denne her. Good Morning Gel Cleanser, low pH. Har hørt veldig mye bra om denne her. Sånn koreansk skincare. Og så fikk jeg en sheet mask gratis. Nei. Den fikk jeg gratis. Øyevipper. Og så kjøpte jeg også sånn der puff til å ta på sminken med, hvis jeg blir lei av den andre. Og så skrev de et lite kort. I was made for you. Og så skrev hun, ja, ikke så mye. Thank you, Alyssa, fra Cindy. Koselig. Det er en drøm å ha denne her. Den er nydelig. Så nå tenkte jeg å gå meg en tur sammen med kjæresten min. Vi tenkte å gå sånn 4-5 kilometer. Det prøver jeg å gjøre i hvert fall 2 ganger i uken. Sånn at jeg er jo med på den der walking challenge. Så ja, teamet mitt er vinnerteamet akkurat nå, så det er nydelig. Det er deilig vær det her i dag. Hei,
Hei dere, så nå sitter vi i parken, og jeg er med noen av studentene. Og dette her er Lois. Hey guys! Hun er nederlender, og vi studerer det samme tid. Så det var det for denne vloggen. Hvis du likte den, ikke glem å gi den en tommel opp, og ikke glem å abonnere på kanalen. Så ses vi i neste video. Ha det bra!